traktor på en lørdagskveld. Har du sett noe så torsje? Hva gang dette? Det skal bli gang. Hei, gutter. Se på dere da. Det fantastisk ut. Kjell og Bjørn og... Hei, Trine. Hallo. Linda, det var ikke bra, det gikk det hele tatt. Hva er Kjell og Bjørn, sant? Kjell og Svein. Svein, ja. Ja, ja. Men kommer han med Bjørn også, han med gitaren? Husker du enda på den en gang? Hæ? Ser du husker det? Nei. Hæ? Må få takke for en nydelig middag. Vi er nødt til å berømme jubileumskomiteen. En applaus til de! Før vi går videre i programmet, så har jeg hørt litt rykter om at det skal være litt underholdning. Bjørn. Bjørn, du har gjort en god gitaren. Ja! En applaus til Bjørn! Kom igjen, Bjørn! Store guttene fikk unge tidligt. Hvor de nå? Du traff meg så hardt i magen. Store og tøffe. Hvor fødte leder, tøffe då, hva gjør du nå? Du gikk med bål, hadde buksa med hår, men den siste dansen øver. Yeah.